Velkommen tilbake til en ny video på kanalen dere. Nå skal vi til Coop Ops, og så skal vi rett og slett ha en storhandel. Det lenge siden sist, så det gleder jeg meg til. Så det blir koselig å lage en slik video til dere. Jeg tror ikke jeg har vært på Ops siden vi var der sammen sist, og det begynner jo da å bli en del måneder siden. Jeg husker ikke når det faktisk. Så gjerne lag denne videoen, det hadde betydd veldig mye. Dere ser på videoene, men dere liker dem ikke så ofte, så det hadde betydd mye hvis dere ikke liker videoen, så kan dere jo dislike nå, det går helt greit for meg. Eller like den. Like eller dislike. Kommenter gjerne en kommentar. Første step er jo selvfølgelig da å spise for å få frokost, for det har vi jo ikke gjort. Og så skal vi møte Eva, hun skal være med henne. Så vi snakker oss på Coop Ops til frokosten vi. Da har vi kommet til Ops. Vi skal ha plante flasker. Ja. Vis flaskene dine. Det er 3,70. Dere som er så glad i den panteflaskingen. Jeg synes du skal bruke denne boksen. Ja, jeg mener det, jeg også. Å, se på de her. Bikuber. Se her. Cola Zero. 99 kroner. Det er faktisk ikke så ille med tanke på Sverige, da. Da har vi bestilt oss burgere. Alle mann. Store burger du også? Ja. Se chatten til Eva. Sånn, se på burgeren vår. Også. Det er noe pepper og sånt her. Majones. Men se på de søte her. Nå har vi fått spist, så nå skal vi gå og handle noen ting. Jeg har vel egentlig ingen handleliste på hva jeg skal ha en gang. Så søt den der var. Så du den artikken om den listerin-greien, eller? Så du det du, eller? Du som bruker det så heftig. Bruker det hver dag, ja. Ja. Ikke bra. Ikke bra. Her har de kattemat og katteleker. De har byttet på litt forskjellig her. Til kattelekene var ikke det sist, de var der. Eller den, ja. Det er fint at den er god. Se her, dere. Kan dere vinne sykkel? Monarch Cargo Bike. Det der skal vist være sykt gode, men jeg har ikke smakt på det enda. Og de her også har jeg hørt mye bra om. Svenske havre. Chocopops. Pleier ikke de å være annerledes, de chocopopsene? Nei, jeg tenkte de der, ja. Den tenkte jeg på, ja. Det er jo ikke sånn av det der, da. Skal vi se om det er noen bakting vi trenger? Det tror jeg ikke. Eplekake. Hvit sjokolade som type er farvet rosa, sånn at du skal lage noe med rosa sjokolade. Jeg elsker sånn oppriktig det popcorn her, altså. Det er sånn her. Dette er for meg dagen jeg er på. Det her ser også digg ut, corn bites. Men jeg skal vel ikke ha noen snack, tenker jeg. Nei, jeg har en, jeg tenker meg om. Jeg har smash. Jeg har en smash. Fra Sverige. De er smarte, da. Til å lokke igjen posen hvis de åpner potetkullposen og sånt. Havsalt og ramsløk. Det er godt. Den her er god. Hvis noen av dere liker blank. Og er gamle nok, riktig nok. Juicy pilsen rå funker ganske greit. Den her har ikke jeg smakt, men jeg har smakt den andre grapefrukten, som er sånn mindre alkoholprosenter. Cocktail, cocktail, cocktail. Lervik cocktails. Himkok. Den her skal jeg teste. Og så er det ginger beer, og så er det peach pilsner. Peach pils? Nei, det tror jeg ikke jeg liker. Tar to av superblanken, ja. Se på de her. Her er det fire jeg i pasje. Brosj. Hvorfor er jeg sånn pasje her, altså? Kokosboller uten sukker. Sunnere alternativ til dere som vil. Jeg tar med en pølsebrød. Focaccia. Dette ligner veldig på sånne der ritt-kjeks. Kiks. Kjeks. Kiks. De der skal vist være sykt gode. Jeg har ikke smakt på de før, ja, men jeg vet ikke helt hva jeg har lyst på når det kommer til mat. Haugpølse. Urtemarinert filet. Den skal jeg teste. Philadelphia med sjokolade. Se på alle de brunosten der. Bringebær saus. Det er sikkert godt til dere som liker sånn oppå, hva heter det? Sånn riskrem. Eller er det bringebær? Jeg er litt usikker, ja, men. Saft og eplemos og no fuss. No buss, no fuss. Alkoholfri lager. Dette er sånn typiske gaver jeg liker å gi bort til julegaver sånn til folk som har liksom alt sånne små pakker. Fordi
Det er så mye lettere å gi dem noen spiselige ting, sånn som det her. Eller en drikkelig ting, det riktig nok. Tilbud på fenalår, 39. Det egentlig dritig. Rømmegrøt, spise et par ganger, aldri igjen. Det her digger de der pastaene der. Og se på den spekskinka der. Se ferdig taco. Mr. Lee-nudler som ferdig, som du bare tar inn i mikroven. Strange. De må vi teste. Vi må lage sånn video som vi gjorde før. What? Ferske sveler med kulturmelk. Det kan jo være umulig å være ferske sveler. Har de fått inn sånne produkter til å lage sånn egen tapas? Det veldig koselig da. Her har du sånn artichokker, sweet pepper, og så har du forskjellige ting som marinert. Så kan du bare lage deg sånn lite fat. Oi, spare ribs barbecue. Jeg tror aldri jeg har lagt merke til at det finnes så svære juice. Kjempestor juice. Tilbud på dem, 29 kroner dere, hvis dere har lyst på juice på Kobops. Cheddar-dip. Som tine-dip. Paprika-løk har jeg smakt flere ganger, og den er faktisk veldig god, men cheddar-dip, det er sånn taco-greier. Jeg hørte at de skulle fjerne melk, ytmelk, vanlig melk fra, liksom fra produksjonen, og de skal ikke selge den mer, men det er jo faktisk her. Jeg har ikke sett det på noen andre butikker på lenge. Så har vi litt sånne forskjellige Starbucks. Her er produktet jeg kunne tenkt meg å smake de på. Det har kommet nye av de her. Det har kommet iskaffe av de. Det kunne jeg tenkt meg å smake, men jeg tenkte ikke over det når vi var i Sverige. Så har det faktisk svære kartonger med iste. Her har de tilbud på mayo. Sånn, det er den her de har tilbud på. Det er liksom mayones, men det er enda luftigere. Det heter bare mayo i stedet for. Dijon-sennep står det faktisk på de her. Den her er Dijon-sennep også. Det her er vanlig. Litt annerledes mayo. Og så har vi spicy sriracha. Kremet aioli. Oi. Den her må jeg teste før eller siden, ass. Kremet aioli. Jeg elsker aioli, i hvert fall på pizza. Vi skal finne pølse fordi vi skal grille på fredag. Du har bacongrill, da. Ikke det? Se på de søte små. I sånn bacongrill, er ikke det hvor du oster bacon, da? Jo, det er faktisk ganske ok. Du har bacongrill med ost. Skal vi ta sånn, da? Det er ok. Du skal ha to, jeg skal ha to, jeg skal ha to burger, da. Yes. Let's go. Med mais har du fra før, da. Barbecue marshmallows. Sånn pinne og greier. Wow! Den så jo litt grunne ut da. Det ser veldig søt ut, men de er jo ikke noe gode egentlig. Hvor har du på grillen her? Nei, jeg synes ikke marshmallows er noe godt i det hele tatt. De har begynt med ferdigstekte skiver som du bare kan bruke på sandwich med en gang. Se. Egg. Du kan kjøpe bare eggevitte, eller sånn egge... Kanskje, det er skikkelig. Ser dere det, dere som driver og trener? Her har du bare eggevitte, flytende. Den så faktisk ganske god ut. Hvit sauspizza. Så er det sånn. Se det popcornet som er leitet ut overalt, som de egentlig aldri har noe sted. Der har de det. Stående nede i hjørnet der. Cheddar popcorn. Da vi var i Molde, så spiste jeg sånn seriøst to pakker med sånn popcorn. Alene, så å si. De andre fikk smake litt på det, men ellers så spiste jeg det selv. For det er så sykt digg, så jeg må ha en sånn. Bare en da. Bare en. Ellers så spiser jeg det opp. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg visker mot dere, for jeg har jo mikrofonen her. Så det blir sånn her. Bare en. Her er det tilbud på brus. Nei, det var ikke tilbud faktisk. Først så kostet 35 kroner for en sånn her. Hvor svær ketchupsflaske, ass. Norske jordbær er kommet til butikken nå. Lukter godt. Vi tar to. To stykker tar vi. Vi må ha to. Oi, se på den her, ja. Ja, den er så gøy. Den er fin, den. Oi, sky. Hvis noen har bursdag eller noe sånt. 199 kroner per stykk. 1,5 kilo. Oi, chili cheese pomfri. Holdt jeg på å si, det er ikke det, men pop... Nei. Potetgull. Sweetshow chili, det er jo rart. Der er Mr. Freeze. De her er faktisk ganske gode. Superbag med onion function. Rødløk, gressløk og hvitløk. Oi, hva er det her for noe? Favoritgull med jalapeno eller havsalt. Den er faktisk en sekser i terningkast. Ja, men jalapeno er ikke noe der. Men jeg har ikke hørt om det før. Jeg har ikke sett det. Lille chipsfabrikken. Havsalt. Sommerkupp. Drikke dere 29 kroner hvis jeg er medlem, pluss pant, og så 99 kroner. Ja, vi er vel tom på potetgullet, men jeg tror jeg skal ta med en sånn og prøve. Gjør det. Det er sånn her alle barna liker. Jeg vil ha sånn her. Er det sånn mini-brands? Ja, det er det. Det er så gøye, de mini-brandsene. Jeg har sett folk åpne dem på TikTok. Å, Gud, for en pris. Så får du sånne små ting inni dem. Hei, Fall Guys. Og så har du sånne små figurer. Lego, som er forskjellige, liksom. Og det er så flashback til barndommen med den Legoen. Synes jeg er så morsomt. Har du noen 18 pluss her, da? Sånn Ninja Go hadde jeg før. Hei, se på det. Sånn Mario. Du kan kjøpe sånn nightbed til hengekøya. Hva i alle dager er det her for noe? Skal ha noen nye sko. Pokémon-ene der, da.
Pokémons, det er jeg. Startle, det kommer nye Pokémon-kortene, som bare de 150 første. Se. Så søt. Oi, se på den kaka der, så rar ut. Zabur. Mye sånn der spesielt. Sånn, da er vi ferdig å handle. Og så fikk Eva tilsnakk fordi vi filmet seg selv, men jeg hadde lagt ut kameraet mitt, men jeg vet du så på meg også. Det sto med kamera og filmet. Det var ikke lov det. Vi har vært fra ferdig uansett. Da hopper det bilder. Skål da! Skål da! Dere? Han spør hvor ung du er, for du ser litt. Ja, jeg ser veldig ung ut, men jeg er 20 år. Ja, det er ung da. Ja, er. Jeg ser ung ut, jeg er 20 år. DIKK! Går med øya lukka, sånn. Jeg har gått bekken, mann. Æsj, det spruta han av trynet.